spent. Nå er jeg skikkelig spent. Arrivederci! Liten båt, stor båt. Vi er på Gunnerus, forskningsskipet til NTNU. Vi er på vei ut til Tautra-revet, et av verdens grunneste kaldtvannskoralrev. Personlig så er det ikke lenge siden jeg fikk vite at det faktisk fantes kaldtvannskoralrev. Og til og med i pittelille Norge. Men på overflaten så ser vi ingenting. Vi må ned under vann. Vi skal ute med robåter. Men ikke med vanlige robåter. Med roboter. Robotics. Gunnerus er forskningsskipet til NTNU, og her forskes det på massevis av greier. På det 36 meter lange skipet finner du laboratorier, konferanserom og haugevis av fancy teknologisk utstyr. Ingvild, jeg ser det løper folk rundt her i full fart. Hva er det som skjer? Ja, det som skjer, nå har vi kommet frem på Tautra. Ingvild er marinbiolog, og hun har forsket på korallrev her ombord på Gunnerus. Så ligger vi over Tautra-revet som ligger under her nå, og det skal vi jo ned og se på. Og revet ligger liksom på en sånn terskel under oss her nå. Rett utenfor Trondheim, ut i fjorden, ligger en såkalt terskel. Dette er en smal grunne som går på tvers av fjorden. På sånne terskler finner vi ofte mye strøm, noe som koraller digger. På toppen av denne terskelen, på ca. 40 meters dyp, finner vi Tautra-revet, som er et av verdens grunneste kaldtvannskorallrev. Og det skal vi jo ned og se på. Og da er vi veldig avhengig av det vi har bak her nå, som er en ROV. ROV, hva betyr det? Det er en undervannsrobot. Undervannsroboten kan dykke ned til 600 meter og veier ca. 2 tonn. Den er utstyrt med verktøy og sensorer som gjør det mulig å utforske korallrevet. Litt av en doning, det her greiene. Ja, professor Ludvigsen, ser alt greit ut? Ser bra ut. Hvis professoren sier at det er greit, så er det greit. Der forsvant han. Og nå ser vi den lange ledningen her, Ingvild. Ja. Den er du har fjernstyrt via den da? Ja. Ja, så da får alle signaler inn via den, og så får vi det rett opp på skjermen her etterpå. Det er jo helt sinnssykt. Ja. Og jeg vet at det koster helt sykt mye penger, og vet du at teknologien er på det høyeste i verden. Og jeg skal få lov å sitte der inne og se på de greiene. Det er jo helt sjukt. Det er litt sant. Da er vi inne i kontrollrommet. Så her har vi ROV-piloten som skal guide oss over Tautra-rev i dag. Og da har vi, nå er vi på 63 meter, så nå begynner vi å nærme oss. Og så ser vi at vi har på sonaren foran der. Så nå er vi rett over og klar til å ta en titt. Veldig. Er du klar? Du aner ikke. Så bra. Nå kommer vi, der kommer vi, vet du. Der er vi på Tautra-revet. Så nå ser du også på skjermen over der også. Kråkebolle! Det er kråkebolle, ja. Og så har du rett og slett den arten som bygger rev i Norge, og, altså kaldtvannskorallen som bygger rev. Koraller er små dyr som på mange måter er en slags opp-ned-manet. Disse små dyrene liker å bo i grupper og danner store kolonier som kalles korallrev. Korallene kan komme i mange farger, men de vanligste korallene her på Tautra er hvite eller oransje. Korallrev er viktig for veldig mange dyr som bor i havet, og på grunn av dette er Tautra-revet vernet. Det er derfor vi trenger på en måte å beskytte korallene, for de lager disse tredimensionale strukturene da, som blir blokk, altså det blir boligblokker, det blir matbutikk, det blir barnehager, det blir, ja, det blir alt for de som lever der nede da. Så det er jo helt unikt, og det er derfor det er viktig å ta vare på de da, fordi at tar du vare på de, så tar du vare på veldig mye mer. Så ja, det er det som gjør det helt unikt, så det er jo egentlig en av verdens beste arkitekter. Korallene som lever her i Norge er kaldtvannskoraller, og er ganske annerledes enn de korallene man ser fra tropene. De tropiske korallene bruker sollys til å lage energi, og disse finner vi da i grunt vann. Korallene her i Norge derimot bruker tentakelarmene sine til å spise små dyr som flyter rundt i vannmassene. Fordi de ikke trenger sollys, kan de derfor bo mye dypere, og det er funnet kaldtvannskoraller på mange tusen meter dyp. Trolig finnes det over 200 000 korallrev i Norge, og de fleste av disse har vi enda ikke oppdaget. Det er nok mange flere korallrev her enn vi vet. Ja, det er det, ja. Altså, vi har jo ikke kartlagt så godt langs kysten enda. Altså, hvor mange prosent av, jeg husker jeg hørte et tall, men det er noe av sin, sånn at 2% av havet er kartlagt her og sånt. Ja, det er jo bare
Hæ? Ja. Altså 70% av jorden er hav eller mer? Ja, 71. Ja. Det er nesten flaut at vi ikke har fått... Det er kjempeflaut. Ja, vi kunne jo ikke sett på det her i dag hvis ikke vi hadde hatt den roboten vi er ute med. Får jeg lov å sitte med deg, Kai? Hva skal du ha det? Du sa jo nettopp i sted at for deg var det ikke så vanskelig. Hvordan ville det liksom vært for meg å prøve? Vil du prøve? Så skal du selvfølgelig få lov til det. Hvis du tar det med ro. Jeg kan leke til det knisk med ro. Å, du ville, Måne. Å, dette er det. Nå går det gale. Hvor mange millioner er det snakk om? Det er litt, ja. Det er litt, ja. Dette er jo helt skilt. Fy flaten! Det går. Ja. Det her er jo helt sinnssykt. For meg. Ja, nå lever vi. Hvordan vet vi alt dette om korallen? Nei, det er jo det at vi har fått muliggjørende teknologi da, til å faktisk dra til å se nye undervannsverdener og få det tilgjengelig for oss da. Og det beste er jo at vi kan se på det uten å skade dem. For før i tiden så måtte man jo rett og slett dra dem opp med skrape og alt. Og da fikk man bare en liten punktprøve av det. Det er det som er så unikt, at du får muligheten til å kartlegge så store områder på så kort tid. Og så sitte igjen med veldig store datamengder som du kan behandle på en helt annen måte. Faktaen du sitter på da blir noe helt annet. Og du kan da bruke den faktaen også til å ta vare på dem da. Med andre ord, teknologien gjør at vi blir bedre kjent med havet. For uten å vite hva vi har, kan vi ikke ta vare på det. Derfor er det så viktig at biologien og teknologien jobber sammen så vi får de beste løsningene. Det handler om å stille de riktige spørsmålene, og så handler det om å ha ressursene og ønskene og kjærligheten til virkelig gå og dykke dypt inn i de spørsmålene som kommer opp. Kombinere det som går på teknologi, finne de riktige verktøyene, for det er det teknologi handler om, finne riktige verktøy til riktige spørsmål, sammen med biologi, oseanografi og andre geologer for eksempel, og sette all den kunnskapen og forståelsen sammen. For da vil vi finne ut av det, hvis vi bare, som sagt, tar de riktige spørsmålene og setter inn nok ressurser, så vil svaret komme. Samarbeid, altså. Riktige spørsmål og samarbeid. Rett og slett. Så flere biologer og flere teknologer er det som trengs? Absolutt, det er det. Og så må teknologer og biologer jobbe sammen. Så de må stille, som jeg var inne på tidligere, de riktige spørsmålene. Og så må vi adressere det riktig, fordi at forskningen vår den har ingen verdi hvis den blir liggende hos oss. Den må ut i samfunnet. På NTNU har de fire satsningsområder for å fokusere på dette, og et av de handler om havet. NTNU Oceans. Jeg møter Siri som er leder for NTNU Oceans for å høre litt mer om hva de faktisk gjør. NTNU er jo et breddeuniversitet, så vi har jo alt fra kunst og medievitenskap og teknologi og naturvitenskap. Alt, så NTNU Oceans, det er jo det som på en måte skal bygge koblinger mellom det her. Altså det foregår naturvitenskapelig forskning, teknologisk forskning, samfunnsvitenskapelig, økonomisk, humaniora, historie, alt som har med havet å gjøre. Så oppgaven til NTNU Oceans er jo å få de tingene her til å koble sammen og løftes opp. Og det som også er viktig her, det er jo det samarbeidet vi har, ikke bare nasjonalt, men også internasjonalt. Sånn at vår forskning sammen med forskning som vi utvikler gir resultater i hele verden, og at vi samarbeider på tvers. Da bidrar vi med kunnskap for en bedre verden. Skal vi jobbe godt sammen, er jo vi avhengig av et godt mangfold som stiller alle de riktige spørsmålene. Her bidrar NTNU blant annet ved å jobbe mot en større andel jenter i tech-fagene. Vi har satt i gang en stor jentesatsing som heter ADA. Og det vi gjør, det er at vi retter oss mot de jentene som går i videregående skole og inviterer dem til større arrangementer. Kom og besøk oss på NTNU, kom og få se på hva vi holder på med. Se robotene, se big data, kunstig intelligens og se hva er det du kan holde på med hvis du studerer realfag. Det jobbes også hardt for å fremme innovasjon blant studentene. For NTNU vi prøver å lage
utdanningen så relevant som mulig, og også som rettet mot det som vi trenger I samfunnet og det som man har behov for. Og det betyr at studentene får lov til å være med inn I de store forskningsmiljøene våre, og da får de ny kunnskap og ny innsikt og blir veldig inspirert til å finne på nye ting selv. Og det tror jeg kanskje har gjort at mange av studentene våre har begynt å tenke egne roboter, egne løsninger, og få lov til egentlig å holde på litt selv på egen hånd. Ja, og mange av dem starter jo bedrifter også, sant ja? Og det jo kjempespennende, for da begynner ballen å rulle, så lager man sin egen arbeidsplass på fremtiden også. NTNU jobber altså aktivt for å fremme innovasjon hos studentene. Dette har resultert I en rekke studentorganisasjoner som utvikler teknologi. Da, altså, se på gjengen da. Hæ? Bare oser smarthet og sexighet. En av disse Vortex. Det en autonom undervannsdrone som vi I Vortex har laget. Det en plattform for å teste teknologi. Den har blitt laget over 3 år nå, så vi har vært med på en del av den, og så har tidligere medlemmer vært med og laget den. Så det 50-60 folk sammen som har vært med og bygget denne. Er det bare studenter? Vi bare studenter, det vi. Vi helt frivillige, og som sagt, vi bruker kjempe mye fritiden vår på det vi synes dritkult. Alt går ikke på skinner, du må feile her og for å... Det feiles mye, rett og slett. Det gjør det. Og det jo det som en del av hele greia. Jeg tror folk som har vært med I Vortex har lært kjempe mye, på grunn av at de har feilet mye. Det det kuleste, liksom den læringskurven som bare rett opp når du starter, så det synes jeg veldig kult. Det også viktig at teknologien som utvikles på NTNU også kommer samfunnet og næringslivet til gode. Det må rett og slett ut på det kommersielle markedet. Et eksempel på dette BlueEye. Hiva! Hva det jeg prøver å snakke med egentlig? Det en BlueEye undervannsdrone. Undervannsdrone? Jeg kjent med overvannsdrone, om det lov å kalle det. Dette her noe nytt for meg. Det egentlig det samme. Det en drone vi kan ta den ut, vi kan kjøre med den. Styrer han med en kontroller. Fordi det I vann, så har vi en kabel på han. Men bortsett fra det, så det egentlig det samme, ja. Hva den brukes til? Den brukes når du skal se på det du har I vann. Så hvis du har noe verdifullt under vann, det oppdrettsanlegg, eller du vil se under et skip, kanskje du vil sjekke fortøyninger, bare se på fisk og dyr. Kartlegging av det som finnes under vann. Sånn, og der nede. Ja. Og nå går han. Nå går han. Så nå det som en Xbox-kontroller? Ja. Dette jo akkurat som å være hjemme og spille sånn der Super Mario Kart. Ja. Der ser jeg at det brennmanet. Der han. Off! Se på det der! Dette jo helt sykt. Dette helt sykt. Du må ikke kjøre på. Nei, det må ikke du gjøre. Gikk det bra? BlueEye og Vortex begge en del av Ocean Autonomy Cluster. Dette en klynge for bedrifter som jobber med autonomi I og på havet. Denne ledes av Frode. Nå står vi på Nyhavna I Trondheim. Ja, vi jobber jo nå for å etablere Nyhavna som senteret for autonom havromsteknologi I Norge. Hva autonomi? Autonomi? I det her ytterste tilfellet så jo det selvbestemmelse eller selvråderett. At du på en måte bestemmer selv innenfor hvertfall visse grenser. Og så det ulike grader av autonomi. Du jo på en måte fra det her 100% selvkjørende båten som bestemmer alt selv, som kanskje ligger ganske langt frem I tid, til det her mer begrenset autonomi, der du gjerne også har en operatør som enten sitter på båten eller som sitter på land, og da kan ta kontroll I gitte situasjoner over. Trondheim og teknologi, hva det som så spesielt med det? Vi har jo det her store fyrtårnene, både SINTEF og NTNU. Ja. I tillegg så har vi også en stor andel bedrifter som jobber innenfor det her maritime sektoren. Ja. Og så også Trondheimsfjorden den første området som ble regulert for et testområde for autonom ferdsel på hav. Da. Og nettopp dette testområdet viktig for de mange bedriftene som utvikler autonome fartøy. Frode tar meg med til de beste I gamet. Med state-of-the-art-teknologi. Ja. Dette liksom diamanten. Dette liksom Jody. Her roller toppen av det. Her toppen av grønnskakene. Det lille kirsebæra som ligger og duder på toppen av krem. Ja. Det favorittene. En av disse aktørene Maritime Robotics. De har utviklet en robot som blant annet kan benytte seg kartlegging av havbunnen. Vi har kart på, oppe på toppen og over vann. Jord, altså fjell. Mm. Men det ikke
Det er kart, det er ikke vanlig under vann. Nei, nå, det er veldig lite av havområdene som er kartlagt. Så nå, det er jo viktig når du holder på med utbygging, for eksempel sånn som de holder på med her borte nå, at du har en viss oversikt over hva som foregår på bunnen. Så da utstyrer du sånne små båter med multistråle ekkolodd som filmer bunnen rett og slett. Er det ingen som styrer den? Ja, vi har en operatør, men båten gjør det meste selv. Vi har laget en software som er vår egen, som gjør at denne styrer basert på forhåndsplanlagte ruter. Og drømmen er jo selvfølgelig helt autonomi. Da. Og det jobber vi knallhatt med hver dag for å oppnå. Tidligere i dag så har vi vært ute og sett på korallrev. Kan denne brukes i kartlegging, ja, med tanke på det? Ja, altså du kan, han er jo utstyrt i dag med et multistråle ekkolodd, og da kan du bruke multistråle ekkolodd til å finne og lokalisere hvor det kan være koraller på bunnen. Så det er fullt mulig. Og det vil jo i tillegg spare deg for uhovelig mye penger. Du slipper å gå ut med et forskningsskip for å finne dem. Du kan bruke en liten båt, og så kan du kartlegge området, og så finner du dem. Og så kan du gå målrettet ut med den båten som du vil ut med. Så det er jo vinn-vinn. Og som med alle andre høyteknologiske fartøy, får jeg selvfølgelig deg og Linesen lov å prøvekjøre. Husk at det koster litt mer enn Legoen din nå. Ok, vi låter deg på med den her, og så er vi go. Fy flate, det her er jo helt sinnssykt. På en, er det en kompakk? En ThinkPad? Ok, nå ringes det ringes! Ok, jeg har ikke 45 000 pund. Kjenner jeg nå. Det kjente jeg med en gang. Så jeg gir meg nå. Gutta, tusen takk. Jeg skjønner altså det at full autonomi er som den hellige gral i denne verden. Og noen aktører er rett rundt hjørnet i å nå dette målet. Og det til og med på båter store nok til å romme passasjerer. Vi får vel bare se om det er noen inni da. Hallo? Er det noen som styrer den her, eller? det er det ofte, men det kan også være den som kan gå uten at den blir styrt. Eller den blir styrt fra land, for eksempel. Autonomt eller fjernstyrt, eller den kan kjøre helt av seg selv, egentlig. Hva er det jeg står oppe nå? Det her er egentlig en gammel livbåt som er bygd om, som en slags forskningsfartøy. Der vi tester teknologi for blant annet autonomi. For at båten skal kunne gå selv, og at sensorene vi bruker ombord på store båter virker som de skal i henhold til å kjøre autonomt. I dag, i verden, så er det ikke lov å kjøre førerløst i utgangspunktet. Nei, det er ikke det? Nei, det er forbudt med så store fartøy. Det skal alltid være folk på brua som styrer og kan gripe inn, ja, i utgangspunktet. Så når det blir, det vet vi ikke. Så fergen, den går autonomt, altså førerløst, med en fører som kan gripe inn, yes, hvis det trengs. Yes. Så syvende og sist, så er det en som sitter akkurat nå og drikker kaffe, eller drikker noe te, og bare passer på at alt går sin vante gang. Ja, og det er det påbudt, og det er sånn kommer det til å være i hvert fall et par-tre år til enda, tror jeg, før man kan si at ok, det er lov. Fordi det er en del skjær i sjøen, som vi sier i språket her, at ting skal fungere, og at man stoler godt nok på systemene. Men der er jo Norge en av de første i verden da, som har den type teknologi på plass, og kan gjøre det. Så det er sjøfartsnasjonen Norge. Det er veldig kjekt å høre. Jeg merker at Norge er såpass, ja, fremad og virkelig strekker seg for å prøve å bli, ja, komme til det nivået vi er nå. Dette er jo helt utrolig. Ja. Vi må være det. Hvis vi skal ha en sjanse i internasjonalt marked, så må vi være først på det her. Og det, så langt så er vi veldig langt frem, om ikke første gang, som får det til ordentlig. Ja, begynner å skjønne hvordan robotene og autonomi fungerer. Jeg begynner å pinne dølen og tro at jeg kan kjenne robot selv. Ja, så der, ja. En autonom igjen. Ok, så nå er vi liksom litt inne i havnen her. Nå er vi inne i havnen, er vi. Ramkloa i Trondheim. Ja, her var det jo tidligere flyttemann som da rodd folk herfra og sover på den siden der. Altså andre siden av elva, for de sikkert ser det. Ja. Og nå har vi da en autonom flyttemann her. Milliampere, som er en selvkjørende ferie. Som er sånn typisk egnet for sånne korte strekk. Over elva. Ja. Den lille luringen der? Den lille luringen der er da en selvkjørende, autonom ferge. Ja. Dette er jo prototypen på det vi mener skal bli verdens første førerløse ferge.
Så den lille fergen her heter Milliampere. Milliampere? Ja, men jo, den er en nedskalert versjon av fergen Ampere på Vestlandet. Så den er da helt elektrisk og kjører etter hvert autonomt selv da. Ja, så akkurat nå er den ikke autonom? Nei, akkurat nå kjører vi den manuelt. Det er litt forskjellige grunner til det, men vi mangler blant annet de sensorene som skal sette på toppen for at den skal gjøre det. Så dette er bare prototypen som vi lager for å utvikle teknologien, programvare og skaffe oss praktisk erfaring. Så tanken er at dette skal være like sømløst som å ta heisen. Du skal omsatt kunne sykle ombord, og så trykker du på knapp og så feil. Den går ikke hvert femte minutt, eller sånn. Den går når du trykker bedre om å gjøre det. Ja, on demand. Så enten har du en app, eller så har du en knapp her oppe, og så de går klar når du kommer. Sånn, så da har vi sjekket at skrittstroppen er på plass. Ja. Det er gitt. Så går du ombord, og så kan du helse på Magnus Høyberget som står der. Hei, Magnus. Så, det her må jo være utrolig gøy. Det ser ut som du står og skal kjøre en radiostyrt bil. Ja, det er jo den følelsen, da. Det er jo... Du har jo ikke noe ratt. Så du står jo egentlig bare her og leker deg, kan du si, da. Nei. Ja. Skal vi se om vi bare tar den bakover, så går vi ut. Nei, fy flate! Nå lever du! Og så er det jo så fint at vi har to 360 grader roterende trøstere under. Som gjør at vi kan egentlig bare gå og snu på femåringen. Nei! Åhåhåhå! Dette blir jo Fronsa 360! Oi! Nei! Dette er jo som å sitte på Tivoli på karusell! Altså, livet mitt, altså. Du aner ikke hva jeg får lov å oppleve. Jeg merker at hvis noen ikke stopper meg nå, så kommer jeg rolig til å prøve å legge til. Ja, du er jo... Du får jobben som fergeskipper. Nei, du Mille! Der vil han! Og så holder du han bare litt frem. Ja, sånn. Kan du bare la Magnus overta, så kan han... Ja, ja, ja. Fy flate! Tusen hjertelig takk for denne opplevelsen. Det er som litt kjipt med prosjektet, at det er faktisk mye morsommere å kjøre selv enn å kjøre automatisk. Ja, så målet deres er jo egentlig ikke det dere har lyst til, men samtidig som dere vil. For en teknologiby Trondheim er helt bananas, og enda bedre skal det bli. For nå er de i gang med å bygge et nasjonalt kunnskapssenter for havromsteknologi, Ocean Space Center. Og ved hjelp av de mange inndørsbassengene og laboratoriene kan man utvikle teknologi som gjør det mulig å finne enda bedre løsninger for havet. Det er også deilig å tenke på at dette er noe vi kommer til å fokusere på de neste 10 årene. For neste år markerer startskuddet til FNs havtiår. Når vi går over til neste år, så går vi inn i det som FN har kalt FNs havtiår, som er altså, hele verden skal jobbe sammen for å finne bedre løsninger for havet. Og noe av det som er på agendaen der, er å finne bedre systemer for å monitorere og overvåke havet. Og der har NTNU veldig mye å tilby i form av teknologi og autonome fartøyer og sånne ting. For hvis vi skal beskytte og ta vare på havet, er det viktig at vi vet hva som bor der nede i dypet. For som vi sier i Passion, man tar vare på det man er glad i, men for å bli glad i noe, må man vite at det finnes. Og som jeg liker å si, du blir hva du spiser. Så da er det i grunn veldig interessant å vite hvordan fremtidens matfat blir seende ut. Og det skal jeg finne ut av i neste episode. Da skal jeg spise masse. Oh my god.